går ankom 24 mennesker en låve I skogen for å leve som nisser I 24 dager. En av dem skal stemmes ut hver dag, slik at kun den beste nissen sitter igjen til julaften. Gjennom fus og andevalg delte nissene seg I 2 lag, gråskjegg- og hvitskjeggnissene, som skal holde til I hver sin ende av låven frem til sammenslåingen den 13. desember. Bent Leikvoll fra Sørum ble den første som røk ut av låven, da han var minst ønsket på begge lag. Jeg har ikke fått sove I hele natt, jeg. Delvis på grunn av at Marte og Anne Gro har drevet og pratet og fnist og holdt meg våken. Delvis så lider jeg av et generelt søvnproblem ved miljøskifte. Som et sånt syndrom som innebærer at hver gang jeg bytter sengeplass, så får jeg søvnproblemer. Så I natt så har jeg bare ligget våken og lurt på om folk har begynt å inngå allianser og sånne ting. Det godt mulig de har gjort det, men I så fall så de alliansene mot meg, for jeg har ikke fått en eneste forespørsel. Jeg vet ikke om jeg skal kalle det taktikk, men jeg har tenkt å kjøre en hyggelig profil. Være hyggelig, snill med alle, ta med de som litt utenfor, og bli likt. Det viktig hvis jeg skal vinne. Yes, Tom, så hyggelig, ja. Dette blir pluss I boka, vet du. Solveig. Jeg heter Tom Lund. Jeg fra Bjørklangen. Jeg jobber som elektriker. Du har jo murt igjen hele driten. Den jo murt. Den nyskilt. Det 2 barn. Jonas og Martin. Kan si hei til mannen da. Gode egenskaper. Spør kona mi, eller ekskona, som det nå, så har jeg vel ikke så jævlig mange gode egenskaper. Si hei til mannen, sier jeg. Se inn I kamera, så sier du hei. Jeg dårlig taper. Det På fritida så liker jeg å bokse. Jeg ser frem til å komme meg inn på låven. Kobla litt. Fall stresse, unger og mas og ekskoner og drit. Nissene på låven. Here I come. Se her. Hva det nå for noe? Du har fått julekort? Ræven. Kjære nisser. Bonden på gården har lagt igjen et velkomstjulekort til hvert av lagene. I julekortet gir bonden nissene en oppgave å lage julepynt og pynte låven til jul. Inspeksjon av julepynten vil skje den 7. desember. Og det vanker ekstra premie til de nisselagene som pynter fint nok. Lykke til. Nei, men da det bare å kjøre I gang da. Ja, eller det best å egentlig dele inn I lag først, sånn at vi får dekket, altså at vi kan gjøre litt maskinelt, at noen gjør forarbeid og andre gjør avslutningsarbeid, at vi kan... Jeg vet ikke om det spesielt smart å dele inn ytterligere I små enheter nå, som vi på en måte Det ikke spesielt dumt heller, tror jeg, for de gjør det I hele militæret, for eksempel, at de deler inn I forskjellige lag, så det jo en grunn til at man gjør det. Vi kan godt dele inn lag, men jeg føler at dere såpass lite at kan ikke bare gjøre noe... Jeg vet ikke hva folk... Nei, greit, jeg bare forbeholder meg retten til å komme med forslag, I hvert fall. Så får dere bare gjøre som dere vil. Nå gjør vi ikke som du sier. Hvis jeg skal si noe, så må det være at han Rino og jeg ikke akkurat har fått noe sånn flying start her inne. For å si det rett ut, så synes jeg at han tidvis har et relativt ufordragelig vesen. Han Rino kan ikke bare komme her og forlange å få spesialbehandling kun fordi han skalla. For første gang I låven skal lagene møtes til nissekamp på låvebrua. Hvitskjegg- og gråskjeggnissene har plukket ut en deltaker til å representere sitt lag. Med utgangspunkt I en bunke gaveønsker skal nissene finne ut hvilke ønsker som hører til hos far, mor, søster og bror. Lagene har 1 minutt på seg fra bjellen klinger.
Vi skulle gjette på hvem som ønsket seg de forskjellige tingene til jul. For eksempel slips da. Så da brukte jeg rett og slett elementeringsmetoden. Jeg tenkte som så at, kan det være mor? Neppe. Kan det være datteren i familien? Jeg tror ikke det. Kan det være lillebror? Ok, han er gutt, han skal bli mann en dag. Men når det er 20 år, så er det ikke naturlig at du ønsker deg veldig slips. Og da var det bare et familiemedlem igjen. Og det var pappa. Så jeg gikk for det. Ja, da var tiden ute, Synne. Ja. Du har gitt far slips, dekk, sag og sigarer. Det er riktig. Bror har fått ishockeyspill, kinaputter, fotball og bilbane. Og får nok en kjempefin jul i år. Alt riktig, Synne. Veldig bra. Skal vi se på deg da, Rino? Ja. På far. Far, du har satt krølltang på far. Er det noen grunn til det? Bare at normalt det er faren i huset som driver med verktøy og tang og krølltang og sånn. At det... Jeg skjønner hva du mener, men her så skulle krølltang vært plassert hos mor. Fordi det man mener med krølltang her, det er krølltang for hår, sånn som man lager krøller av. Krølltang for hår? Ja vel. Så den burde stått hos mor. Beklager, Rino. Nei, det er greit. En feil på deg, 0 feil på Synne. Ja. Det er godt mulig at det er noen jentegreier som heter krølltang, men jeg er fast bestemt på at krølltang også er et sånt verktøy som brukes til å krumme avløpsrør. Og det er ikke noe mor driver og ønsker seg. Det er så typisk meg. Hvis jeg ryker ut nå på grunn av det der med krølltang, så skal jeg bli kjent over hele Norge som han der dumme skalla som røyk rett ut i episode 2 av Nissene på låven. Det er gøy å ha på seg resten av livet. Faen, ass. Velkommen til deres aller første låveting. Takk. Dere har nå bodd i låven i ganske nøyaktig et døgn. Hvordan har det døgnet forløpt seg? Hatt litt søvnproblemer. Det er det eneste. Hvor er du har bodd den, Olav? Jeg har bodd på hotell. Det er Olav du heter, er det ikke det? Jo. Ja. Du vet det, Olav, at Olav på nordlending, det blir jo Oluf. Så jeg kommer bare til å kalle deg for Oluf. Stå på, Oluf. Like fullt så betyr det at dere skal stemme ut en mednisse i dag. Er det noen av dere som har tenkt noe over hvem de har lyst til å stemme ut? Bodil? Ja, vi har det klart. Hilmar og jeg, vi kommer til å stemme på han sorte Mohammed, eller hva han heter. Du mener Rajif? Å ja. Hvorfor har dere lyst til å stemme ut Rajif? Vi synes ikke han passer her. Dette skal være en norsk juletradisjon. Norsk julefeiring. Jeg synes ikke han passer her. Da skal vi stemme. Det foregår på den måten at dere går én og én bort til kakeboksen der borte. Der skriver dere navnet på den dere vil stemme ut på en pepperkake, og legger denne pepperkaken oppi kakeboksen. Er det forstått? Ja. Marte? Unnskyld, altså. Det er ikke vondt med en, skjønner du, men det passer ikke her. Maken til kranglefant har jeg faen meg aldri møtt noen gang. Da teller jeg opp stemmene. Og her står det Else. Else.
Rino? Else? Får du en stemme til nå, så er det du som må ut av låven i dag. Og her Else. Ja, der er det vel bare å takke for meg og ønske dere god jul. God jul. Ha det godt. Takk for nå, Harriet. Ha det. Ha det. Ha det. God jul. God jul. Dramatikken i låven fortsetter i morgen. Nyere historieforskning som slår fast at Jesus ble født 9. februar. Vi er av samme kjønn, og det man kan kalle for homofile. Så er det jo selvfølgelig så forbanna patetisk politisk korrekt at de måtte ha inn en gjeng med homsenisser. Hva faen er det for noe?